Hei folkens, og velkommen til ny vlogg på min kanal. I dag blir det ikke en ukesvlogg, eller ikke en heldig vlogg, men det blir liksom en... Det blir på en måte en to-dags vlogg, vil jeg si. Da er det søndag, 28. februar, siste dag i februar, veldig digg, og det er skikkelig sånn vårvær, for det er 11 grader ute, og bare, deilig. Når våren kommer, så føler jeg det er mye nærmere til... Til bursdag min, til vår, til sommer, og det er veldig digg. Nå drikker jeg en bringebær-smoothie. Og jeg vil si at dere ser på titlen og sånt, jeg skal ta meg en pause. Men jeg tenkte i slutten av videoen så skal jeg si, eller jeg tror mest sannsynlig ja. I morgen så skal man ta og forklare hvorfor jeg tar meg en pause. Jeg vet ikke hvor lenge pausen kommer til å vare, men det er på grunn av tynt her, så jeg skal forklare løpet av vloggen da. Jeg er litt lei av nå... Skjønner jeg livet, men på en måte ikke hvis jeg skjønner, fordi jeg har fått mer betennelse i kneet mitt, og det... Ja, jeg måtte ta pause på beautygjørelse, jeg skrev til jentene fastvloggere at jeg måtte ta en pause på beautygjørelse på grunn av helsa mi, jeg sa hvertfall i 3 uker. Men jeg får se hva som skjer med kanalen min, og jeg og Amalie hadde en spennende møte i går med prosjektet vårt, og det var veldig deilig, så jeg tar mye energi av det prosjektet faktisk, og jeg vil ha det... Perfekt før det kommer, for eksempel vi... Jeg skal forklare deg i sommer hva podcasten er, Amalie skal forklare om podcasten, og så lager vi en om det. Så vi får se hva som skjer løpet i dag, og så i morgen. Det er mange timer siden egentlig, og det er veldig mange forskjellige grunner jeg har egentlig på. Veldig sliten, veldig tøff den dagen, har veldig vært tøff for meg. Av veldig gode grunner, over nå mange timer. Jeg skal ikke være emosjonell når jeg vet at jeg kommer til å være emosjonell, fordi sånn gjør meg emosjonell. I dag på morgenen så hadde jeg ikke betennelse i kneet mitt, men nå har jeg veldig skikkelig, veldig ømt betennelse. Det vil si at jeg ikke kan være på skolen neste uke, og da er jeg med tristere. Når jeg prøvde å sove i natt, da var det klokka 1:30, og jeg la meg et stykke. Jeg sovnet ikke før klokka 3 på natta, fordi jeg hadde så jævlig vondt i kneet mitt. Og jeg gråt og gråt. Jeg begynte selvst å gråte over at jeg er kronisk syk. Jeg følte det var min feil, da. Jeg var litt sånn skuffet om, nå... Jeg hadde så jækla vondt. Og jeg har sagt jo, de fleste venner jeg har nå, de vet at jeg ikke er syk, men føler, de sier at de bryr seg, men hvis dere skjønner, de gjør jo ikke det. Jeg skjønner. Det er veldig vanskelig å forstå hvordan jeg var kronisk syk før jeg forteller hele historien. Og jeg tenkte, etter pause, så er jeg pause. Men sannsynlig hele mars så kom jeg pause. Og da tenkte jeg at jeg skal snakke litt om kronisk sykdom min, for jeg føler det er på tide, og det er så sykt lenge siden jeg føler jeg trenger å snakke om det. For jeg har jo tatt 3 uker pause på beautygjørelse, men sannsynligvis som jeg kommer til å ta i hele mars, fordi det er, ja, nå må jeg tenke på helsa mi. Nå så kommer jeg til å tenke på helsa mi. Jeg kommer til å ta pause på vloggingen og sånt, og på... Ja, men jeg kommer til å vlogge på Snapchaten min og sånn. Jeg måtte bare litt oppdatere dere nå. Jeg kan også se litt på YouTube og sånn til klokka en time til, og så skal jeg legge meg. Jeg må ikke stoppe klokka før 7. For jeg skal ha litt... Læreren min skal ringe meg i morgen. Og jeg kødder ikke læreren min. Kontaktlæreren min er så støttende. Alle lærerne jeg har... Alle lærerne jeg liksom har nå på helse. Og i de helseprogramfag og i sånne... Realfag, eller er det realfag, vanlig fag da, de er så støttende, og jeg har faktisk ikke hatt de beste lærerne. To takk mine for så var sykt mye at noen dager så orker jeg ikke gjøre en ting. At jeg krav på å ikke være på skolen på grunn av sykdommen min, og hun har så stor forståelse, men jeg føler jeg må være på skolen før, sånn at jeg ikke får glipp av noe. Jeg liker ikke å gå glipp av noe faktisk. Da føler jeg meg at jeg har mye å gjøre etterpå, da. For eksempel, jeg har lyst til å... For eksempel, i morgen skulle på skolen, og vi skulle gjennom en dans foran klassen og sånn, men jeg sa bare at nei, Alexandra, du klarer det seriøst ikke.
Og det er første gang jeg ikke har klart å være i gymtimen. Det er første gang. Og så skal jeg måtte prøve egentlig på tirsdag, men jeg må selvst avlyse det nå. Jeg måtte for eksempel avlyse møtet med Ali i dag. Og det, ja, og det var egentlig greit at jeg må avlyse den møtet. Vi hadde møte i går der vi bablet om på at jeg nesten to timer faktisk, så det er egentlig gøy. Det skjedde for eksempel når Tom og Mari var kanskje best at vi avlyste det møtet, og da skal jeg litt med henne om hva som skjedde, men jeg har sagt, altså hun har sagt til meg at hun vil til å fortelle det til noen, og jeg har da tauses, og da vil jeg si at, vet du hva, jeg har tauses, jeg vet hvordan det er tausesplikt. Jeg må ha for eksempel tausesplikt på jobben min i barnehage, jeg vet ikke, men også planlegge i mars, jeg sa, jeg kommer ikke til å lage en video på det, men jeg tenkte å vise dere i morgen da, hvordan... Jeg skal snakke litt om måneden min da. Hvordan min måned kommer til å være i mars. Hvordan jeg tenkte å planlegge det. Så jeg tror vi ser natta, og da snakker vi med oss i morgen. Hei folkens, nå er det dag i dag. Nye muligheter. Neste dag så ble det riktig sånn for meg, fordi jeg har ikke noe bedre enn akkurat når det er tredje uke, og jeg er hjemme, og har ikke møtt noen. Det vil si noen venner. Men nå jobber jeg litt med skole. Det ser jo nesten bare sol ut, og jeg er veldig glad det er sol, fordi jeg får så mye energi, jeg får veldig mye motivasjon. Etter jeg jobbet litt med skole, så tenkte jeg å planlegge bildet min for mars. Som sagt, jeg skal ikke lage video på det, fordi jeg setter pause på YouTube og sånt. Mamma var inne til sykehuset i dag og bare spurte om jeg kunne få time og sånt, og så sa du at jeg har jobbet sånn om to uker. To fuckings uker. Jeg håper jeg ikke må bli hjemme i Tokyo da, det var jo skjeis. Men til lunsj regner det faktisk, så skal jeg lage meg litt tortilla, wrap, eller fordi... Altså da var det mamma hadde masse på tortilla, og hun kjøpte det eller annet, så sa hun det fordi... Så nå skal jeg jobbe litt med skole via om, respirasjonssystemet, sånn der pusting og sånt. Så igjen jobber helse, så jeg har det til 10:35. Så jeg må lese litt, og så gjøre de oppgaver jeg skal gjøre. Så jeg tror vi snakkes litt senere i dagen, og så skal jeg snakke med dere om hvorfor jeg skal ta meg litt pause. Jeg snakket litt i går, men jeg tenkte jeg skal snakke med dere etterpå da. Jeg har ikke vist hvor jeg lager inn til den krysadiasen. Så tenkte jeg, hvorfor ikke gjøre det nå? Det er veldig lett å lage, veldig lett å lage. Det tar sånn seriøst. I hvert fall 7-8 minutter, ikke sant? Og det tar ikke så sykt lang tid. Det er perfekt lunsj på skolen. Jeg husker vel i 2020 at jeg viste min matabok. Men jeg tenkte at jeg viser kanskje oppskrifter, eller det jeg spiser og sånt, i sånne vlogger og sånt. Ukesvlogger, ja, dere skjønner. Jeg vil bare si at i sommer så kommer jeg til å filme, eller i juni, hvis dere har fulgt med kanalen veldig lenge da, over et år eller noe sånt, to år. I hvert fall for et år siden så lagde vi da de populære mine juni-vlogger. Og da er jeg egentlig, det er nesten som på en måte vlogmas, som jeg gjorde i desember, men at jeg bare kaller det juni-vlogger. Vlog June, noen kaller det i amerikansk YouTube da. Jeg ble veldig inspirert av en polsk YouTuber som har det hvert år, og i Amerika. Og det er liksom hverdagsvlogger, det er noen som, de lager egentlig sånne daily vlogger. Men jeg tror ikke jeg kommer til å lage det på grunn av at jeg ikke så spenner livet liksom. Så det jeg gjør da, det er at jeg setter sammen 2-3 dager da. Minst blir 2 dager, men maks 3 dager da. Det spørs hvor mye innhold jeg lager i dere der da. Hvor mye det blir da, hvor mye spennende dager det blir da, hvis dere er kjønner. Så jeg kommer til å lage, ja, og i sommerferien etter juli så kommer jeg til å kalle det bare Summer Vlogs, eller, ja. Fordi jeg tar noe spesielt i sommer, og jeg kan egentlig ikke avsløre det. Men da vil jeg kalle det hvor jeg skal dra dit, det stedet. Så, for eksempel hvis jeg skal dra et sted, som heter så. Det stedet og vlogs. Så da blir det mye vlogs på kanalen min. Men jeg kommer så synd til å lage masse sitte video i sommer, og for å ha litt om poste noe hvis jeg ikke har tid til å regge en vlog, eller... Ja, dere skjønner. Men det jeg skal lage wrap, det er... Det dere trenger er egentlig tortilla wrap, tortilla lefser, og jeg tester mange tortilla lefser. Jeg liker de best fra Santa Maria, og disse er veldig plaine. Jeg liker best å lage, jeg elsker å spise grove lefser, det er det beste jeg vet faktisk. Men vi har hatt sånn vanlig nå, så det går helt fint.
Sist store så jeg trenger, men de grove de er små, og da tar jeg to, men i dag så tar jeg bare en for den stor, liksom. Og der kan du liksom putte opp alt av, alt du har, liksom grønnsaker, påle, jeg tar for eksempel Philadelphia hvis jeg har det, skinke og ost, altså Philadelphia, skinke, ost og grill, jeg må ha grillkrydder alltid. Jeg kjenner ikke grillkrydder, det tar jeg på alt, jeg tar på, det tar ikke alt der over livet, men du kjenner på toast, på wrap, eller på, det er stedet å gi nå i hvert fall, Tristadias, så må jeg ta sted på grillfyr, hvis ikke så, nei, også, ja. Og til dip så tar jeg sånn tacosaus. Ok, vi har i hvert fall tacosaus, eller tacosaus, jeg tar i medium, jeg er sånn færre som ikke har hår. Vi har Philadelphia, jeg bruker i hvert fall med hvitløtt og urter, den er veldig, veldig god. Jeg liker ikke vanlig Philadelphia, da vil jeg bruke helst den, men til vanlig Philadelphia så lager jeg sånn tilbake og sånt. Vi har ost, den osten jeg bare spiser, jeg liker ikke Jalpa, jeg spør, nei, Jalpa er det verste jeg vet om, men Norvegaost, beste Norvegaost ever. Men nå lurer jeg på om vi har skinke, det har vi. Vi har masse skinke her. Vi tar kalkunbryst. Og så kan vi selvfølgelig kan ta spinat oppi, du kan ta absolutt alt. Egentlig, du kan ta bacon, men jeg, sånn der bacon, men jeg er faktisk ikke, ja, det er det verste jeg vet er bacon, nei. Nei, jeg har brekt meg da. Så det vi trenger, det er Philadelphia, sånn kalkunbryst, tacosaus og ost. Det er min egentlige quesadilla, så jeg tok nesten å ha noe mer egentlig. Nå så venter jeg og forteller dere litt hvordan jeg kommer til å planlegge måneden min i mars. Som sagt, jeg kommer til å ta pause, og da tror jeg kommer ikke til å lage en video på det. Men i mars vil jeg bli flinkere å lese en bok, og jeg skal bli flink til å lese den her. Så vil jeg lide sin ting jeg har lært, og så at jeg skal lese litt sånn litt hver dag kanskje. Får gjort det litt sånn mange sider her da. Jeg har gjort veldig mye bra med denne boka her. Nå med 273 sider, så jeg skal få lest. Og så fant jeg, når jeg rydda vel for en uke siden smyggebordet mitt, så fant jeg ungetipleren. Den kjøpte jeg vel når jeg skulle begynne i tidligere, som var for 2 år siden. Så da kjøpte jeg meg den der. Jeg fikk det, var så dårlig til å bruke, men da var jeg elendig til å planlegge dagen min og sånt, og uka mi og måneden min. Så tenkte jeg weekly planner. Perfekt, dette er en weekly planner, der jeg kommer til å skrive litt sånn. Ja, for eksempel her, i det rosa her, det står to do, det står veldig fint to do, og der kommer til å skrive hva som er viktig for meg. Og hvis jeg løser for eksempel, jeg blir snart ferdig å lese en bok, hvis jeg prøver på å drikke mer vann, 2 glass vann hver dag, den funker ikke på meg da, men eller 3 flasker med vann, 2 liter med vann, det skal holde, men jeg vil ta 3 liter. Og når jeg drikker vann, så har jeg merket veldig mye på huden min. Og så er det da, så kommer jeg til å skrive ned hvilken når jeg skal, nå skal jeg ikke poste video da. Men hvilken dager jeg har prøver, innleveringer, ting jeg må gjøre, viktige ting da. For eksempel til prøve, eller innleveringer. Og så til hverdag så kommer jeg bruke mine jagos impuler journal da. Jeg skal ikke gå over februar, for det er ikke så skjedd, det er ikke så fine ting. Og jeg var veldig dårlig til å bruke pulleren min i februar, og var litt ærlig, så det var litt sykt. Men nå er det mars, det er grønt, og ja. Så i løpet av måneden så kommer jeg til å skrive på skal, og det er samme planer. Så må jeg tegne moodene mine, som sagt. Men det kan vise senere, og så skal jeg skrive favorittsanger i playlisten min, men det må jeg løpe av, ja. Og så her kommer jeg til å skrive to-do-lister, det er liksom hva jeg skal gjøre i løpet av dagene, er det ikke det? Jeg tror ikke jeg skal ta på kamera, men jeg tenkte nå, jeg skulle bare litt forklare litt ting da. Og jeg tenkte å snakke litt om mine mål for måneden min, og det er drikke 3 liter med vann.
lese en bok, prøve å rydde liksom, i hver dag. Jeg vil liksom ha sånne små mål som jeg klarer å gjennomføre i måneden, enn å ha sånne svære mål som jeg ikke klarer i det hele tatt. Og nyte at jeg har tatt meg en pause på YouTube selvfølgelig. Nå er det sånn at jeg må ta på ringlys fordi nå har svaret ned og det er ikke så bra lys. Så ringlyset mitt redder alt det. Men jeg tenkte, jeg tror dette blir siste klippet jeg har på vloggen her. Det er ikke fordi det skjer egentlig ikke noe spesielt. Og sorry hvis dere hører oppvaskmaskinen, men jeg har nettopp satt den på. Så sorry for det. Som du ser bakgrunnen, håper jeg, så ser jeg på YouTube, Jasmin Hirtklar, en vlog. Men jeg tenkte å si at jeg skal forklare nå hvorfor jeg tenkte å ta meg en pause. Litt lang pause, føler jeg, men i fjor, det var vel i september da, så tok jeg meg en pause på grunn av jeg trengte pause etter jeg jobbet. I sommer så jobbet jeg veldig mye på kanalen, sosiale medier og sånt, og følte jeg vil også bli kjent med de mennesker jeg henger med nå, og det ble jeg veldig close med, og det er jeg veldig glad for. Men denne gangen skal jeg ta meg pause på grunn av helsa mi, og jeg føler jeg trenger det. Jeg har jo jobbet med Vlogmas, og i desember var det helt syndes. Siste var det, og da var det i desember, men jeg følte jeg tok meg en pause etter Vlogmas i en uke, men jeg følte det ikke holdt, og så ville jeg altså, jeg følte lørdag kveld at jeg trengte en par pause på grunn av helsa mi. Jeg trengte bare, jeg sa til fastvloggere på Beautygirls at jeg trengte pause hvertfall i 3 uker. Jeg får se etter 3 uker om jeg tar lengre pause, men det får vi se på. De hadde full forståelse at jeg burde tenkt på helsa mi, og jeg snakket med dem om hvordan det går med at helsa mi er helt helvete, men jeg vil liksom ikke skuffe seerne, og så sa vi til Alexander, du må bare ta deg pause når du trenger, og den dagen følte jeg, vet du hva, kanskje det er rett, jeg trenger pause. Og så er det noen mennesker som har svaret meg, 2 eller 3 venner som har smittet meg, som jeg var venn hele tiden fra 9. klasse til frem til nå. Men den ene venninna min ble venn, eller har vi kjent hverandre i 5 år, og nå ble jeg veldig skuffet av vennene. Jeg stod til henne på alt, jeg har sagt alt, hemmeligheter og sånt. Og jeg følte at, nei, altså jeg og Marlis har snakket om i podcasten som kom i sommer om det hendelsen der. Men jeg føler meg, jeg blir sviktig, jeg føler meg lurt og sånn. Og så vil jeg også fokusere på meg selv nå, og så vil jeg fokusere på familien min og sånn. Ingen av oss som har fått korona eller sånt, men i høst, i fjor, så ble mange i familien min rammet av korona. Det er begge tante mine, altså søster til mamma, og så foreldre til mamma som er besteforeldre mine, og mann til tante min som er onkel min, har fikk jo korona samtidig, ikke helt, ok, ikke samtidig, men først så fikk bestefaren min korona, som hadde besten og tante min i karantene, for de bor sammen i leilighet, så det var litt sånn tøft for meg, fordi jeg var veldig, veldig redd at besten kunne dø. Han er ikke alvorlig syk, ene bestefaren er helt frisk og topp og gå ture og sånn, eller helt aktiv menneske. Men ene bestefaren er så syk. Men heldigvis har ikke ene bestefaren fått korona, for hvis ene bestefaren har fått korona, så jeg kødder ikke, da hadde verden gått under. For meg, hvertfall. Fordi han er veldig syk da. Og de siste dagene så har jeg vært veldig, vært også demotivert til å filme videoer til dere, og føler jeg har det bare som hobby, da tenkte jeg, kanskje så tar man pause og tenker over liksom, jeg vet ikke hvilken video jeg vil lage. Jeg har jo spilt masse videoer, sittet en video og sånt, men jeg vil liksom ikke poste det nå, jeg vil kanskje spare det til, ja, dere skjønner. Og så har jeg fått i nå, for noen dager så fikk jeg 160 abonnenter, og det setter jeg veldig stor pris på, for du abonnerer på kanalen min, jeg setter også en veldig stor pris på om dere vil kommentere også. Men selv om jeg kommer til å pause på YouTube-folken, så kommer jeg til å vlogge fast på min step-vlogg for mine følgere her. Så jeg har vlogget litt der, så jeg kommer til å vlogge der nesten forhåpentligvis hver dag, liksom update og snakke litt med dere. Og jeg kommer til å svare på spørsmål her også, hvis dere lurer på noen spørsmål og sånn, så da bare følg meg der. Og så skjer det egentlig ikke så sykt mye, men jeg føler jeg trenger å ta litt med pause nå. Mamma har sagt til meg at jeg har fått 10 timer før jeg på sykehuset får om to. Om en 2 uker, og det er liksom, hva skal jeg gjøre? Problemet, må jeg på skolen? Jeg vet. Men jeg kommer til å oppdatere dere på Snap, så det er bare det. Og hvis dere lurer på når jeg begynner på Beautygirls 1 fast, eller nå har jeg pause da på Beautygirls da, så er det bare å følge Beautygirls på Insta, for der legger vi ut hver uke, hver mandag,
oversikt over hele uka mens jeg står foran fjorda. Ser dere som vlogger om, ja, dere skjønner. Jeg har jo vært nå fast på begynnelse i overtall i 8 måneder, nesten et år. Og jeg, først så var jeg fast på onsdager. Den der var jeg frem til helt til august, og så følte jeg at jeg ikke hadde mye innhold å produsere. Jeg hadde ikke tid til å filme lukta på onsdager. Så jeg bestemte å bare bytte dag med en som var fast før, på fredager. Fordi det passet best for meg, og generelt det passet egentlig best for meg. Så da bytte jeg det, så fredager passer veldig bra for meg, for da begynner helga og sånt. Vi har jo nå ledige plasser på mandager, tirsdager og søndager. Så jeg bare sier at jeg håper dere forstår meg veldig at jeg vil ta meg pause. Dette trenger virkelig. Jeg har vurdert det jævla lenge nå om jeg skal ta pause eller ikke. Jeg skal slappe av, jeg skal fokusere på vennene mine, jeg skal fokusere litt på skole og sånn. Jeg vil bare si at siste uka i mai og første uka i juni så har vi en sånn veldig stor prosjekt i helse, en sånn siste vurderingen da, i helsefremmende arbeid om kroppen og sånt, og da kommer jeg til å fokusere på det, så jeg tror, det vet du hvor ofte kommer video da, men sånn dere vet jeg da. Men jeg tror jeg vil avslutte vloggen her, det jeg ville sagt nå. Jeg håper dere forstår det, men hvis du vil følge med videre, så selvfølgelig abonner på kanalen min, og hvis du vil se hva jeg driver med om dagene, når jeg skal ta pause, men jeg kommer til å ta mest sannsynlig en pause i mars, men som sagt, jeg glemte å si at selv om jeg ikke poster vlogger, jeg har jo spilt inn masse Sitland-videoer, og jeg kommer til å poste de underveis i mars, men dere skjønner, jeg kommer til å poste Sitland-videoer, men ikke så ofte videoer nå i mars enn før. Men jeg mener, jeg lover dere at i april så er jeg hvertfall tilbake igjen, i hvert fall. I april så tar jeg vlogger masse for dere, for april er jo bursdagmålen min. Så i april så tar jeg hvertfall verden tilbake. Etter påske da, jeg tenkte etter påske så tar jeg verden tilbake. For etter påske så burde jeg være tilbake. Og så etter påske så har vi ikke lenge til sommerferie, og det gjør meg veldig til. Jeg tar noe sommer forresten. Jeg skal ikke si det helt sånn, jeg tenkte jeg kommer til å avføre det om jeg tar i sommer og sånn. Når alt er bestilt, fordi jeg ser noe kult. Jeg håper det skjer. Jeg begynner å grå. Jeg er for frysen når jeg tenker på det. Jeg kan ikke avsløre det helt ennå. Vi får se hva som skjer i det med korona og hele pakka der. Det vil bare si at, som sagt, hvis du vil se hva jeg gjør om dagen, så følg meg på Snap og sånt. Og det kan enda noen dager så kommer det bare sitte en video, men ikke vlogger som du har sagt. Så jeg håper du har en fin søndag. Ha søndag, den videoen her kommer på morgenen. Og hvis du ikke har sett noen andre videoer som jeg har postet, så er det også sjekket det ut. Så jeg har masse videoer, og ja. Men jeg håper dere skjønner igjen, så da snakkes vi. Altså, jeg tror ikke jeg snakker med det vlogging-delen, så kommer jeg til å ikke vlogge før om måneden, men sannsynlig etter påske som sagt. Men som sagt, jeg kommer til å poste det. Så da snakkes vi etter jeg har tatt pause, men selvfølgelig jeg kommer til å poste noen siden av videoen. Så vi snakkes egentlig på snappen min. For der kan dere kan sende meldinger til meg, jeg svarer daglig på det, jeg kommer til å svare på alle spørsmålene dere stiller der, så det. Så da snakkes vi. Så husk å abonner på kanalen min, ta stort tommel av, abonner en koselig kommentar under, det setter jeg alltid stor pris på, følg meg på sosiale medier, og da snakkes vi forhåpentlig snart i neste video. Ha det!